Så når jeg får se bak meg, så er det utrolig fint vær ute. Så jeg tenkte å dra til bandybanen for å filme litt med en ny GoPro'en. Så jeg har kjøpt fester, som dere så i forrige vlogg. Så festet på hjelmen, og så har GoPro'en her. Og det blir utrolig kult, så jeg tar bare gjøre det. Ta med på det, så ses vi da. Jeg så deg i Norge på vinteren. Det var så deilig og kaldt. Åh, den brisen her, altså. Den er deilig. Så nå ser jeg på bandybanen. Den er perfekt temperatur og perfekt vær, som du ser ut når jeg kommer rett her. Se på det lyset her. Jeg skal bare hente de tingene jeg trenger for å komme på bandybanen. Som er en bandykølle, for eksempel. Da er GoPro'en satt på hjelmen, og så er vi klare til den bandybanen. Ja. Hæ? Hva sa du? Da er jeg på tur med Luna i skogen. Tror du hvor som går, Luna? Sånn. Denne videoen her kom til titelen Oslos kretslag eller noe lignende. Hvis du ikke vet hva kretslag er, i dette tilfellet så er det Oslos beste spillere i bandy. Så i dag så spiller vi en kretskamp mot en treningskamp mot Red Junior. Og det kan bli utrolig kult. Jeg skal prøve å ta så mye film som mulig. Jeg skal ha GoPro'en. Jeg tar den på sidelinjen denne gangen. Og jeg sparer til å ta den på hjelmen til 12. januar. Da spiller vi turnering mot Akershus og Buskerud. Og det blir utrolig kult. I år skal vi prøve å vinne. Men, nok snakking nå. Kos deg med klippet. Der var bare en liten smakebit av det dere kan forvente om en uke på søndag. I dag så skal vi lage en iglo i Trysil. Så dette her er det vi har jobbet med. Vi må lage et hull, og så skal vi lage en ganske iglo. Som ser med lyset mitt. Der. Det kan være hele igloen. Dette her blir en syk iglo. Vi har også tenkt at kanskje flytter igloen opp på vannkårene der. Hvis de gidder.
Eller vi kan lage en bro, eller en trapp opp. Og lage et utsiktstårn. Vi finner ut av det senere. Vi snakkes. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjør det, gi en feit like, abonner oss ny, og så ser du veldig snart med en ny video. Ha det bra.